Jeg tror det lureste er at vi må bare bevege oss sammen. Jeg tror det er det lureste. Ja. Men jeg har sett noen som tar de... og healer oss selv før. Åh, herregud. De bitches av hitlerne med autohagla. De bare croucher og bare skyter så mange skudd som mulig opp i huet hans. Så der var det med en gang. Ok. Men jeg greide å ta... ta forbi nå, men... Det var vanskelig. Nå ligger Shrek her også, da. Jævla tattoo-greier. Så har du lasen siktet til høyre her. Nei. Nei vel? Jeg har ikke lyst på det uansett. Jeg kommer til å kaste det med en gang, så jeg har ikke så mye å si. Jeg hører en jockey. Faen er den du da? Der er. Er du seriøs? Det er så teit! Ah! Takk. Åh, det er ikke vært der, Lus. Det er en cloak der oppe. Jeg hører det. Nei, er du? De tåler så mye! Er det en team? Hva er det så vanskelig opp til? Åh. Oi. Det var deg, det. What? Jeg? Hallo? Åh, kom etter deg! Nei! Åh, slepp meg da! Han så jeg ikke engang, ass. Hva faen skjedde der? Hjelpe til. Får nesten bare la være å løpe rundt med lommelykta på, tror jeg. Ja, jeg skrudde ham inn nå, når du sa det der. Jeg vet ikke hvor han var en gang, jeg. Nei, ikke heller. Jeg tror han satt opp på en eller annen i kanten her, så må han bare sikkert tilfeldigvis ha treft. Ja, han satt ikke her nå lenger, i hvert fall. Ja, det var det medkittet. Det var medkittet i et av de rommene. Jeg kan prøve å se om jeg får hjelpe dem å finne det etterpå. Jeg tror kanskje jeg husker hvor det var. Okay. En av de cellene. Ja. Klar? Ja. Nå kjører vi. Okay, nei, faen, vi kommer etter her. Jeg trodde vi... Den først. Skal vi ta de som er lengst unna først? Pass på, kommer Charger. De som er lengst unna? Ja. Ja, det er litt lurt. Åh! Ser jeg en her borte, blant annet. Vi kan hoppe ned og ta de her først, da. Den som er nede i bånd der først. Se, det er en TNE. Ja, han ene sitter jo... Jeg går og åpner døra her borte også, ja. Sitter en Hitler i det rommet igjen, ja. Sitter Hitler rett foran den som jeg trenger, da. Han... Ok, ja. Han fikk den på seg. Faen, så... Nei, det var ikke den han startla, da, faen! Åh, nei! Åh, kødder du. Åh, jeg er så der. Jeg er så der. Faen er den, da? Men faen er det han tok oppmerksomheten til? Nei, det vet jeg ikke. Jeg trodde det var den som var her, men nei da. Tok den... Ja. Hvis da kan jeg ta med den som er her da. Hvis ikke det sitter en Hitler foran den. Kommer det, det gjør det. Fuck off, fuck off. Åh! Fuck off da, jeg vil bare kaste frem av den. Takk! Ok, så Hitler sitter foran to av de. Jeg vet ikke hvordan vi skal takle det.
Jeg prøver å ta med hagla, og så får vi se hvordan den spraten går. Ja. Hører jævla jokk her et eller annet sted da. Hva er det? Kommer de i båndet? Er du klar for det her? Ok, ja. Oh, nice, det funket. Nydelig. Da vet vi det. Ja, men jeg var litt for treig med det egentlig, men det gikk heldigvis. Jeg kom ikke opp her, ass, der. Faen, jeg gikk feil vei. Teletubbies! Hører du det? Ja, jeg hører den. Hva er han? Han er under vårs. Kom igjen, nå svetter vi. Oi, det er medkits! Å, det er jo fire medkits her! Er du seriøs? Ok, så den som er her... Rett under vårs nå. Er det... Ja, det er... Det er denne etasjen her, ja. Det er to stykker her. Åpner jeg den. Og den. Faen er det vi... Her, ja. Der satt ikke noe Hitler, faktisk. Hos deg så er det vel... Nei, der var det ikke noen, nei. Jo, det er en her. Der, ja. Faen, da. Jeg er ganske sikker på at jeg kan få tak i den. Faen, ikke de kan plukke opp bensinkanner også, da. Å, kommer Shrek. Å, shit. Faen, er den kommet fra? Godt spørsmål. Ja, må man ta hvis vi trenger å kaste i hvert fall. Fløtt, da. Ja, han kommer her borte noen som griner. Vet du faen hvor han er, jeg? Slutt å skyte! Der, ja! Bakfors! Han kommer bak her! Ja. Det er bare en. Å, det der er skummelt! Det er det, ass. Å, så ble jeg... Nei, det kom en teletubby bak meg. Fløtt av deg, teletubby! Han er død, han er død, han er død. Ok. Jeg må heal, jeg. Ok. Faen, det er jo... Det er flere medkits her, ikke sant? Eller ble alle tatt? Ja, det var en til. Ja. Ok, sånn. Ja, har vi fått alle herfra nå? Ja, det er en til der nede. 3, 4, 5. Nei, det er 5 her. Det der er noe annet, tror jeg. Den som du har lenger hans der? Ja, for det er 5 stykker her, hvertfall. Ja, nei, nei, faen, sorry. Nei, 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 vi trenger en herregud-matte. Jesus! Jeg kommer! Vet du hva du har med deg? Det går bra. Sånn, da har vi fått tatt tale på den siden. Nei, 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 nei! Ja, det kan du trygt si. Sånn, så legger jeg bare den her, ja, for jeg har på følelsen at det blir jævlig... jævlig drøyt. Når flere du plukker opp, at det starter noe, liksom? Ja, når vi har den siste, liksom, så bare pøser de på med fiender. Faen, hva er det? Nice. Og så er det på andre siden, oi. Å, helvete. Sorry. Ja, gå først du, sorry. Her sitter den nok. Nei, satt ikke en her. Faen, er det en som går berserk her? Her. Ja. Faen, han er helt borte her. Hører en røkke, men de, jeg tror de setter seg. Ja da, her er Hitler. Det er fast. Åh, shit! Hva faen? Oi, oi, oi! Åh, herregud, skjer det? Brenner her! Åh! Hva faen? Kom han fra? Er det noen som har flammeskudd, eller? Jeg vet da faen. Vi ser jo en etasje ned, ja.
Flytt deg da, forbanna Teletubby. Helvete, kom han andre fra? Åh. Ok, siste er nede nå. Lisa, jeg vil opp den trappa her, takk for seg. Her sitter det en midler, ja. Elis, ikke stå der da! Elis! Vi trenger hanglad i atle. Jeg kommer nå. Prøver å redde meg vei ned. Å, kommer... Det kommer en Shrek, jeg vet ikke om det kommer to. Å, nei. Og... Ja, nei, der var jeg. Hva faen nei, sitter det? Jeg har noe flammeskutt på den jævla driten min. Å, der er Shrek, ja. Mm. Og en Charger. Alt på en gang, koselig. Jeg skyter den i hesten! Å, jeg dør! Nei! Å, fy faen, vi dør! Nei, hva skjedde nå? Nei! Hva faen skjedde der? Det gikk alt til den, ass! Ja, det var helt jævlig. Jeg hadde noe flammegreier på den hanglet, for når jeg skjøyte den, så tok en fyr, og da var den rett opp med en gang og slo meg ned. Hva faen? Men jeg har aldri lukket opp noen flammegreier. Han tok fyr, hvertfall. Æsj. Faen. Jeg var sikker på at jeg skulle liksom rekke å ta han ned før greiene, men det der var vel den siste, var det ikke det? Jo. Vi stiller litt fire more, så ligger de rett til siden av det. Så jævlig langt uten at du står heller. Nei, du kommer til å stå til at det er my creditsen. Ja, det er kjipt hvis ikke du fikk være med på slutten her, ass. Det gjør ikke det. Kom igjen, kom deg inn. Åh, nå kommer de. Altså, står de bare på mitt siden da. Oi, skjedde med han. Der, ja. Teleportert inn, der, ja. Vi greide den, hvertfall. Ja, vi gjorde det. Du offret veldig mye for å få til det med den hangla di, ass. Det var gull verdt der. Ja. Fy faen. Jeg tror jeg stod litt for nærme nå, han tok jo fyr. Nei, der er jeg. Takk. Nei. Jeg synes den var jævlig, den siste der. Ja, den var det. Ganske snykt det sist. Fuck, shit. Helvete, vi brukte halvannen time, ja. På den mappen der? Ja. Holy shit.